DNB mottar flere henvendelser på 04800 fra mennesker med ulike innslag av pensjonspanikk. Lidelsen inntreffer når man føler seg litt eldre enn man gjorde før, og slår ut for fullt i møte med pensjonskalkulatorer og skremmende avisoverskrifter. Når skal jeg gå av? Hvor mye skal jeg spare? Og hva er egentlig AFP og OTP? Siden det er vanskelig å tenke rasjonelt når man har pensjonspanikk, har DNB gjort det veldig, veldig enkelt. Panikkspar kaller vi det. Et lavterskeltilbud til alle som vet de burde begynt å spare, men ikke vet hvor mye eller hvordan. Du går inn på dnb.no, trykker på panikknappen. Vi ringer deg opp og hjelper deg fra panikk til pensjon innen 24 timer. Det garanterer vi. P for panikkspar. Fra panikk til pensjon innen 24 timer. DNB. Bank fra A til Å.